Ja, hei. Nå skal vi ha nok en samtale om baksiden av medaljen i Norge og kanskje verden totalt sett. Hanna har skrevet om det, indoktrinering i terapirommet, og hun har forskjellige oppfatninger om det. Og derfor så er vi så heldige å ha med Hanna Spir i dag også. Velkommen til oss. Takk. Ja. Takk for at dere har meg. Ja. Og du har passion for dette, sier du. Ja. Fortell. Ja, dette var det temaet som gjorde at jeg begynte å skrive til å begynne med. Og en av de tingene jeg frustrerer meg veldig over når jeg ser det som terapirom på TV og så, hva de gjør der, for jeg tenker herlighet, er det rart at folk sitter årevis i terapi når dere holder på sånn? Og det er veldig mange venner som kommer og spør meg hva er det jeg kan forvente når jeg går inn i terapi, og liksom, hvorfor har det gått 5 måneder, og jeg kommer hver uke, og så blir jeg ikke bedre. Tenker jeg, ja, det er jo ikke sånn det skal være. Og så kom han, Dr. Jordan Peterson, ikke sant, og tar verden med storm, og folk betaler gull og dyre dommer for å gå og høre på han holde en sånn lang filosofiforelesning, ikke sant, i stedet for å gå på konsert, og han selger bøker, og han snakker om, jeg vil si, det er vanlig psykologi, altså det samme som han har holdt i sine egne psykologiforelesninger, og tenkte jeg, ja, i hvert fall halvparten av den gruppen som sitter der har allerede vært i terapi, så hva er det så, ja, for det er så mange, jeg tror det er, hva er det, jeg skrev det ned her, 28,6% av amerikanske kvinner mellom 18 til 44 får psykologisk behandling, så man kan anta at veldig mange av de som sitter og hører på Jordan Peterson eller leser bøkene hans har allerede fått terapi, så da må man jo nesten stille spørsmålet, hva er det som foregår inne i terapirommene? Hvorfor sitter man der år etter år og blir ikke bedre? Når vi har aldri hatt mer selvhjelp, aldri hatt flere guruer og folk som snakker ut om hva man skal gjøre og ikke gjøre, og vi blir bare sykere og sykere. Og da tok jeg det her for meg, og det som også er et problem, det er det som Jonathan Haidt snakker om. Han er en ganske kjent sosialpsykolog som pekte på dette at det er en sterk liberal bias i psykologien, og det har ført til en replication crisis. Hva er det kan man si replikasjonskrise? På norsk? Ja, altså det betyr at i vitenskap så er det veldig viktig det at når man gjør et eksperiment et sted, så kan det bli gjentatt et annet sted, og så får man det samme resultatet. Da kan man kalle det vitenskapelig. Og i psykologien så har det veldig lenge vært, ja, kanskje halvparten av de studiene som blir gjort, fant de ut av, som klarer å få en sånn replication. Og likevel så lager man sånn programmer og treninger på studier som ikke har klart å bli gjengitt. Gjentatt. Sånn at de gjør noe som de ikke vet vil fungere. Ja, og så sier jeg at dette hørtes fint ut, så får vi sånn her selvfølelsetrening, self-esteem training, alt dette med self-esteem er litt sånn, ja, ok, det har blitt en sånn movement rundt det, og det er lenge siden man motviste at self-esteem training, det gjør ingenting for deg, men allikevel så gir vi det til barna våre, uten at det blir på en måte stilt spørsmål rundt om dette er lurt, og det er et av de eksemplene. Et annet av de eksemplene er den implicit association test, og de implicit bias training som man nå har i nesten alle bedrifter, som er basert på et studie. Et studie. Som ble gjort på Harvard. Så derfor, og det sier da han Jonathan Haidt, at det er mye fordi at for mange av de som jobber i psykologien, de lener seg venstre. De har liberal bias. Og han sier det har mye med det at hvis du er høy i personlighetstrekket agreeableness, så vi har 5 store personlighetsdomener, og ett av dem er agreeableness. Og kvinner er mye høyere agreeableness enn menn, typisk sett. Og da, de som går inn i sånne hjelpeyrker, det er klart at
ønsker å hjelpe, de ønsker å være snille, de høye i agreeableness, så det et av de tingene som trekker folk i den gruppen dit. Og så har de nå gjort veldig mange sånne surveys i USA, der de spør hvor mange av disse psykoterapeutene Democrats, og hvor mange Republicans, og da fant de at 76% av psykoterapeuter Democrats. Og det spiller en stor rolle, fordi at nå har det blitt en sånn splittelse som gjør at dersom man ikke har samme politiske syn, så tenker man negativt om hverandre. Ja. Og det sånn som 87% av de terapeutene sa at jo da, de snakker om political views i terapitimene sine. Og da begynner det å bli litt viktig da. Om du en republikaner, så har du sånn cirka 7% av terapeutene å velge mellom for å få en bra therapeutic alliance. Og det så viktig i terapien. Du har jo en tabell her som viser alle de spørsmålene disse terapeutene blir spurt. Ja, så dette som vi viser nå en av de surveys som ble gjort i Amerika på 2200 psykoterapeuter, hvor de da svarer på hvilke teknikker de bruker på hvor mange av pasientene. Og da ser man jo at de som nesten alle bruker, 90% som bruker det handler om selv, det handler om at følelser og erfaringer blir satt pris på, ikke bare akseptert, men prized. Så de følger veldig mye av klientens egne opplevelser. Så det handler hovedsakelig om den indre opplevelsen, mindre av det man gjør utad. Og det som sjokkerte meg, det det her at bare 16% svarte at de møter familien til klienten. Gjør du det? Når jeg får lov. Ja. Jeg synes at det veldig, veldig viktig, for jeg synes ikke en psykisk lidelse kan bli behandlet i vakuum, fordi din identitet oppstår ikke i et vakuum. Din identitet, den føyer seg etter de du har rundt deg. Det hvordan vi fungerer i samfunnet som skaper identiteten vår. Så hvorfor skal du og jeg sitte her og klare å fikse noe så helhetlig som en psykisk lidelse, ved at vi bare navleskur. Man må jo vite hva det som skjer. Også det at man blir fortalt ting hele tiden. Og det en god måte å se, sette ting i sammenheng, og tenke, kanskje man skal ta noe med en klype salt, og andre ting faktisk slik man blir fortalt. Det ofte, når jeg har tenåringer, og de sitter og forteller at liksom, mamma bare den verste i verden, og det bare, hvorfor fikk jeg den moren? Hun jo en heks. Og så så møter jeg denne moren da, tenker jeg, men kanskje vi har andre ting vi kan snakke om også, for kanskje bare noe av det stemte. Så man setter ting da litt i sammenheng, men jeg synes det veldig viktig å møte folk som viktige i klientens liv. Og så det overrasket meg, og det at så få setter pris på religiøsitet. Setter pris på hvordan man kan engasjere seg i et religiøst samfunn. Og hvis du ser her hvilken av dem det? Ja. Og det var ikke mange som syntes at det var viktig. 11%. Ja, og når du tenker på, dette jo i USA, så det 3 av 4 amerikanere medlem av en religiøs, altså affiliation, en menighet. De sier at de tilhører en faith, og så skal du ikke sitte og snakke om det i terapien. Men jeg synes jeg var snodig. Og det kommer fra disse her den postmodernistiske tankegangen som kom først i universitetene, og nå ser vi det i alt vi ser på i TV, i alle mediene. Det disse her 4 punktene som jeg peker på i den artikkelen min. Og det ene, det at de vil ha kvitt på verdihierarkier, så det ingenting som bedre enn noe annet. Og det inkluderer da dette her med selvforbedring. At du kan ikke si at hvis du vil forbedre noe, så jeg i dag verre enn jeg i morgen. Hvis du skal forbedre deg, hvis du skal gå i en retning og bli til noe som bedre, så må du på en måte si at meg i dag på en lavere stige enn meg i morgen. Ellers så kommer du deg ikke noe sted.
Men det verdihierarkier, det ser man ikke veldig gjerne. Og da blir dette med selvforbedring et sånn negativt ladet ord. Og da kommer det her med accept yourself inn. Vi skal bare, du så god som du skal bare akseptere deg selv sånn som du og hvis du ikke aksepterer deg selv, da det noe galt med samfunnet. Da må du undersøke hvilke forventninger du har rundt deg og endre på dem. Så det aldri en selv, liksom? Nei, du skal helt da, det kanskje forventningene som litt for høye, og så skal du sette dem litt lavere. Ja, da kan du være i terapi ganske lenge, hvis du ikke skal kunne si, ja, her kan jeg kanskje oppfordre til mer disiplin, eller, ja. Så og da hadde jeg en opplevelse med en terapeut som, og dette et eksempel på hvordan de gode psykologiske metodene, da, sånn som kognitiv atferdsterapi blir brukt på en sånn postmodernistisk måte. For i kognitiv atferdsterapi, der undersøker man hvilken tro man har, altså beliefs, og så ser man om man kan endre tanker og atferd hvis man går tilbake og sier, ok, kanskje jeg skal justere på noe i måten jeg tror ting, i måten jeg ser verden på. Og da ville terapeuten jeg jobbet med, hun hadde en jødisk klient som hadde lenge hatt en ikke-jødisk kjæreste. Ja. Og så plutselig så ble det viktig for han da, det kom til giftermål og sånn, at han ville gifte seg med en som var jødisk. Og da sa hun terapeuten at det jo helt tydelig at det var en veldig gammeldags verdi, som man måtte gå tilbake i hans belief system, og så måtte de justere på det, for det var ikke en riktig verdi å ha. Og ja. Og nå akkurat for et par dager siden så var det en stor reportasje om et par her i Norge, som litt tilsvarende. De paret da var opp i 50-årene og hadde 4 barn sammen. Ja, jeg tror det var 4. Og han var muslim, og hun var kristen. Og så hadde de allikevel funnet ut at disse skulle gifte seg og få barn og leve i Norge. Og tautrekning. Første barnet ble døpt, for det skulle da bli kristent. De andre, de ikke døpt, for de skulle bli muslimer. For da endret de holdning til hvordan barna skulle vokse opp da. Og de sa det at det har vært mange heftige diskusjoner der i heimen. Og du kan jo tenke deg hvor vanskelig dette Det jo vanskelig nok til å være i et ekteskap eller i et parforhold, og så har man disse på toppen. Ja, det komplisert. Ja. Det jeg reagerte på det var det at hun på en måte tok den metoden som påvist at virker. Ja. Kognitiv atferdsterapi det vi har mest belegg for. Og så på en måte puttet hun dette her postmodernistiske tankesettet sitt opp, og så sa hun at det feil, liksom, for det gamle verdier som ikke så det var en sånn. En annen at vi ikke har noe objektiv sannhet. Det at alt, liksom, det din sannhet, your truth, min sannhet, alt blir styrt av indre opplevelser, eller de opplevelsene man har da, uten at det blir, og der ser vi jo veldig, veldig hvordan familier går fra hverandre, hvordan så mange voksne barn, unge voksne, kutter kontakt med foreldrene sine. Det har hatt så mange pasienter som opplever og finner kjempevanskelig. Hvorfor gjør de det? Av ymse grunner. Ja. Altså, fordi at de opplever ting annerledes, de ser på foreldrene som gammeldagse, ikke sant? Det ofte politikk. Men det noe som vi ser, som Australia har rapportert, Canada har rapportert, de kaller det en sånn som silent epidemic of family breakups. Så jeg viste til en sånn Cambridge-studie, der 75% av studentene ikke hadde kontakt med mor og far, og av dem så hadde 78% fått hjelp av terapeut.
Og der tenker jeg, det har noe med at det er ikke noe objektiv sannhet. Min sannhet at, ikke sant, mamma en heks. Og da får man oppfordring da til å cut toxic relationships. Det masse oppmerksomhet rundt det. Cut toxic relationships. Nå kom det en digresjon inn i hodet mitt da. Og det Documents lokallag. Har du hørt om det? Nei, hva det? Nei, ikke sant? Jo, det Document starter, eller med på å starte lokallag, altså et fellesskap da, rundt omkring mange byer og steder i Norge. Og der kommer folk med felles opplevelser, altså de leser Document og tar til seg mange av de ideene som der, og så kommer de dit, og da kan de snakke med andre mennesker om det samme. Få forståelse I stedet for å bli møtt med at du rasist, du konspirasjonsteoretiker, du ditt og datt. Og når de kommer I det rommet, jeg har jo vært med på mange av det, jeg koordinator for dette her. Det veldig, veldig herlig, altså. Så mange herlige mennesker. Og så kommer de dit, og så de så lykkelige for å være der. Og så I et rom da med 20-25 mennesker som ikke har truffet hverandre før. Du kan føle varmen og stemningen. For de har forhold til hverandre. Og det de sier da, derfor så tenkte jeg på det, at en fortalte at han måtte gå ut I garasjen og sitte og høre på Document. En annen sier at han lurer på, ryker ekteskapet mitt? Andre har ikke kontakt med barna sine, for de aksepterer ikke at de foreldrene ser eller hører på Document. Eller for eksempel Trump, som har vært en kjempesplittelse her I Norge. Da. Ja, det tror jeg på. Ja. Og så, en annen av disse tingene det at alt relativt, og at man kan bare finne sin egen mening. Og det tilbake til det med verdihierarkiene, at en mening kan være like bra som en annen mening. Og da må man nesten bare si at det noe som har gitt oss mening I tusenvis av år, og det familie. Det kjærlighet I ekteskap, og at man, selvoppofring, at man gjør noe for det lokallag, som du sier, community, at man gir av seg selv til fellesskapet. Det de veiene til mening som alltid har fått oss til å ikke begå selvmord. Altså, hvorfor skal du stå opp om morgenen? Hvorfor skal du gå gjennom, hvorfor skal du møte at partneren får kreft, at mor og far dør, at vi har så mye lidelse I livet, det garantert noe som kommer, og selv om det en dans på roser, selv om alt går din vei, til slutt så kommer foreldrene dine til å dø. Du klar for den dagen? Sånn at vi må på en måte ha et høyere mål, et mål som vi sier, dette et bedre enn et annet. Og det å få barn noe som vi ser, nei, det relativt, du kan få barn, du kan ikke få barn, det alt det samme. Men det ikke det, og jeg ser smerten til de som ikke får barn, og det ikke noe som berører meg så sterkt som det de opplever. Eller de som mister barn. Det veldig mange som går til terapi da. Og det lange køer. Det tar lang tid før de kommer inn til det. Og nå har vi en regjering som skal fjerne alle velferdsprofitørene, som de kaller det. Det hørte jeg. Alt skal på offentlig. De legger, eller kjøper opp barnehager, sykehjem, aldershjem, sykehus, alt skal være det offentlige. Og det vil jeg jo tro at det blir enda lenger køer av det, hvis man fjerner en del av de som har tilbudet. Og da gikk jeg inn og så på tallene til både Aleris, da, som det største helseforetaket I Norge, og også Volvat, som også veldig stort. Og det som har skjedd da, med Aleris blant annet, de har jo økt veldig I omsetning. Og også Volvat. Og det betyr jo da at når regjeringen eller det offentlige stenger eller overtar ting, så går folk andre veier. De som har råd til det. Og så finner de da helsehjelp, psykologer, psykiatere og andre type hjelp da, på disse stedene. Ja, altså hvis man har det beste offentlige helsevesenet I verden, så hvorfor skal man trenge det? Ja, men det ikke det beste helsevesenet I verden. Hanna, som avslutning til terapirommet, da jeg leste artikkelen din, så hadde du også litt om pride.
at det også kanskje tas med over i terapirommet. Ja, Hvis det blir jo venstreorientert. oppfordret der, ja. Ja. Der. Og det noe med at vi overfokuserer på individet, individualisme, og blir veldig styrt, lar oss bli styrt av klientens indre opplevelse av ting. At det det som fører dagen, kan man si. Og at vi da også har blitt kvitt objektiv sannhet. Og det veldig mange tenåringer som føler det at altså man ikke tilhører i kroppen sin, altså fordi at altså særlig jenter, for når jenter blir tenåringer, så blir de høyere i nevrotisisme, det et annet som personlighetstrekk, og der de mye høyere enn gutta, og det den at man raskt føler negative følelser. Og negative følelser går da rett på kroppen, og i hvert fall hos jenter, ikke sant? For vi blir dømt mye mer på det ytre. Og da det lett å tenke, det feil, jeg ikke sånn jeg eller jeg kjenner ikke en tenåringsjente som ikke har som løpt inn på rommet sitt og sagt, nei, det noe galt med meg. Ingen andre har opplevd dette jeg opplever nå, for det så fælt. Og der må man igjen se tilbake til foreldrene. Man kommer inn og tar litt styring og leder ved å komme dem ut, få dem ut av disse her negative spiralene de inni, og da gjør man mer skade da, hvis man går inn og sier ja, nei, kanskje det noe feil, kanskje det ikke sant? Kjenner du til den nye lovforslaget? Som hun Trettebergstuen, hun jo nå ute, men det var lovforslag om forbud mot kjønnsterapi eller konsultasjoner i forbindelse med den kjønnsinkongruens, homofili, lesbisk, alt dette her LGBTQ++. At det skal bli forbud mot å hjelpe folk til å forstå seg selv. Ok, det hørte jeg ikke om. Nei, akkurat. Men vi skal, så da spørs det hva som skjer da, hvis dette går gjennom, det vet jo ikke ennå. Men da kan ikke prester eller noen menigheter være med og veilede og gi konsultasjoner da, på veien til å finne seg selv. Ok. Da det ulovlig. Ok, Hanna, nå har vi vært gjennom ganske mye fra terapirommet. Det en sånn avslutningssetning eller to? Avslutningssetning eller to, ja. Hvis min datter absolutt ville gå til en psykolog, så vil jeg insistere på å være med. Oi! Vil du få lov av psykologen, tror du? Da vil jeg tatt det som et dårlig tegn, og så gått derfra. Ok. Ja, dere, da fikk dere et råd fra Hanna. Det hva hun opplever og mener. Så takk for at du var med oss i dag, Hanne. Takk for at jeg fikk komme. Ja.